Ja. Hvor skal vi igjen i dag? Vi skal til Jotunheimen. Og så skal vi opp på et høyt fjell. Ja. Hva heter det fjell? Det heter jo... Gallepiggen. Gallepiggen. Den var fin. Ja. Vi drar ned på land, pappa. Vi drar ned på land. Det var bra size på den. Ja. Wow. Kult. Guns. Kanskje jeg ikke vil. Det er en bre i bakgrunnen. Og du skal bade? Ja. Ja, vi får se da. Det ser litt kaldt ut. Hva er det vi ser i bakgrunnen bak deg her? Vi ser gallepiggen. Ja. Sånn. Da skru igjen da. Det er klokka 07.59. Vi er på vei oppover mot gallepiggen. Nå er vi på 2100 meter. Og... Det er en fantastisk morgen. Vindstille. 5 varmegrader. Og helt konge. Ingen andre er ute på fjellet så tidlig. Kan du komme? Vi krysser bresprekken her. Skal jeg hoppe over her? Nei, må bare følge oss. Ungen løp fra meg. Ja, han hadde full fart oppover. Og vi har pause og drikke litt. 1, 2, 3. Yeah! Herlig!